Otto? Ja, jeg var jo på pressekonferansen til Ari og Märtha her I går. Og I og med at jeg har gått journalisthøyskolen, så synes jeg det var litt gøy å prøve gamle kunster igjen. Men jeg reagerte veldig på at hele den biten med meg var klippt bort fra sendingen, rett og slett. Så jeg var litt dårlig gjort, det. Jeg var jævlig fornøyd selv. Så jeg tenkte vi kunne se det her I stedet. Da det Otto Jespersen, Torsdagsklubben, TV 2. Ja. Aller først vil jeg få lov å gratulere dere med bryllupet og hverandre. Og vi får håpe at det varer til over sommeren I hvert fall. Du ikke trender. Det har ikke du noe med. Bare svar på spørsmålene, så kommer dette å gå bra, det. Og så lurte jeg på, hvem av dere greier å lire av dere de mest svulstige klisjene? Sånne ting det ikke en konkurranse. Men kan dere gi noe eksempel på en skikkelig svulstig frase? Med en gang jeg møtte Kåre Conradi, så var det som å finne en bror. Den var skikkelig pompøs. Men nok om det, hva synes dere om nynazisten her I byen? De tok oss så fantastisk imot, med svele på stabburet. Hvor lang tid tror du det tar før Märtha velter seg I høye med en stallgutt igjen da? Det skjer fort. Har dere hørt at Sven O. Høyby I byen da? Nei, det visste jeg ikke. Så det gikk valgt. Det skulle sikkert være en overraskelse. Så bare da. Jeg lever jo av å henge ut de svake I samfunnet, og jeg vet at du også har mye humor, Märtha. Det noen enkeltgrupper som du liker å henge ut, spesielt? Den siste tiden så har jeg fokusert mer og mer på funksjonshemmede, så det vel noe jeg kommer til å fortsette med I hvert fall.